Ullevål, det var i mai. Jeg fikk en kjær, og det var dein. Å, hvem var med, vel? Børsson, der er dere. Jeg har sett at dere over hele byen igjen. Det er reservert. Jeg har reservert jomfruen. Hva er det den dama der? Jeg har kjæren din. Hva er det prokurist Olsen ønsker? Jo, herr Børsson, det gjelder den aksepten som dere lovte å ordne i dag. Aksepten? Mm. Ja, men jeg var da innom firmaet hos eventen og ba personlig om forlatelse i forrige. Sjefen sa at det er ikke nok å be om forlatelse. Hvis dere ikke ordner opp det i dag, så går det gærlig. Ja, det skal jeg ikke høre på, Børsson. Ikke bland deg borti dette, du, da! Jeg hadde noen tilleggsprøver her som jeg tenkte å vise dere. Men først får du gjøre opp det gamle. Gjør heller opp for det du skylder meg, Olsen. Ligg unna, jeg sagt. Ellers så henter jeg politi. Nei, det skal ikke ha noe politi. Jeg kan være skyldt. Jeg var det 7000 ut, eller var det 70000? Å nei, det var 750 kroner og 70 øre. Her har du 751. Det er 1,88 kroner. Å nei, bevares dere, skal jeg ha 30 øre tilbake? Spiller ingen rolle. Kjøp deg karamell, du også. Skål, Børsson. Nå drekker vi, karer. Ja, nå drekker vi, ja. Børsson, hvordan er det med den bestillingen på den spesialkaffen som vi snakket om? Kaffen? Ja, da kan. Kan ta en 20-30 sekker av den kaffen. 30? Skål! Hva forsker var det kalt det? Lysholm, Skålbørsson. Det er ikke vanlig brennvin det her, da. Det er kjøpebrennvin, da. Kanskje de kan stikke ned om kontoret i morgen, så skal vi se på ordenen og referansen? Ja, jeg tar 4 hektoliter av referansen nå, da. Skål! Men det samme, jeg har dere, Børsson. Har dere assurert? Brannassurert? Nei, det er ikke nødvendig. Det brenner aldri i Olderdalen. Det er som trenger det, det brenner selv. Ja, men dere som har sånn formue, dere skulle ta vare på den. I går så assurerte jeg firma Mussi & Wiene for 200 000 kroner. 200 000 på det skitfirmaet, det? Skal være minst, jeg assurerer på 400 000. Ja, men det blir jo en kjempefremie. Har dere så mye penger, Børsson? Ja, det er ikke grensa, det. Jeg skjønte ikke penger i Vartna, det. Jeg kan ta for en halv million, det. Ja, takk. Ja, jeg kan ta for en halv million. Jeg gjør det, jeg skriver for en halv million. Det som er dumt er den gamle butikken, det har ikke vært mer enn 50 øre. Inklusive varelagret og min gamle fader. Og så tar jeg fra naturen for en halv million. Ja, vi får håpe det har vært en brann, da. Ja. Takk for meg. Det er Olse. Ja. Det samme du er på fotene, kan ikke du gå forbi disken og få med 2 smørbrød med torskrom, og så englikør, og så kasta han i Lysholm. Han var et trivelig med gjenskap. Bare veldig vel. I dag er jeg på toppen av verden. I dag så har jeg bukserrompa fullt opp eng.